Man går videre på neste tema. Det kan jeg gjøre med å referere til en kommune som tok kontakt med Uloba ganske få timer etter at høringsnotatet var publisert. Det var sånn, en kommune som ringte til oss og sa, hjelp, vi har over 30 stykker med så stor behov, og hvordan skal vi klare å løse det helt alene? Det klarer vi ikke. Hvis alle de skal få rett på BPA, så får vi et problem, en utfordring. Og det kan være overgangen til neste tema med tjenestekjøp, regelverk om offentlige anskaffelser. Her har dere fått utlevert en del materiell i mappa, og jeg kommer ikke til å gå igjennom alt det materiellet i detalj, jeg kommer bare til å referere til det. Det er en presentasjon som er utarbeidet av en advokat som heter Anders Dahl, fra advokatfirma Albaran. Han har på oppdrag fra Uloba så har han laget både en presentasjon og en anskaffelsesguide som ligger i mappa deres. Der dere får liksom kortfattet innføring i regelverket som gjelder og litt oppskrift på hvordan det går an å gå fram. Hvis en kommune ønsker å ta i bruk tjenestekjøp i tillegg til eller som alternativ til å ha BPA i egen regi. Det jeg skal si litt om, jeg starter med den ganske gode illustrasjonen her på hvor mange forskjellige deler av norsk lovgivning som møtes i en BPA-ordning, og hvor mange forskjellige roller og parter det kan dreie seg om. Vi har, uavhengig av organiseringen, så vil det være en kommune som har ansvar for å fatte vedtak, og som vi har vært inne på tidligere i dag, til syvende og sist sitter med ansvaret for forsvarligheten, altså at folk får dekt behovet sitt. Det kan en jo aldri betale seg ut av å sitte igjen med det ansvaret. Så der har vi helse- og omsorgstjenesteloven med tilhørende forskrifter og rundskriv og veiledninger, kvalitetsforskriften, intern kontrollforskrift og så videre. Så vil det være en som har et assistansebehov da, som enten kan lede en BPA-ordning selv og ivareta arbeidsledelsen, eller har noen som representerer seg, ivaretar arbeidsledelsen for seg. Og her blir det da litt sånn dobbeltrolle, ned på den ene siden, både en som har krav på tjenester og får et enkelt vedtak om det, og samtidig skal da påta seg et ansvar som arbeidsleder overfor assistenter som er omfattet av lover og regler rundt det å være arbeidstaker, arbeidsmiljøloven med tilhørende forskrifter, rundskriv og så videre, arbeidsretten, der arbeidsretten har i likhet med helse- og omsorgsretten den utfordringen at det er en del ulovsfeste, en del sånn sedvane. Det er ikke alt som er nedskrevet veldig eksplisitt og veldig tydelig. Så her, bare her begynner det å bli ganske komplisert juss med de forskjellige settene med regelverk som møtes. Og så da, hvis kommunen ønsker, eller altså noen kommuner har hatt en prosess der det er et politisk flertall for at den ønsker tjenestekjøp. Andre kommuner har det gjerne vært utløst av at en på administrativt nivå har sagt at det her får vi ikke til selv, vi trenger hjelp av noen. I alle fall på ulike måter så har det foregått noen prosesser som har endt opp med at den har funnet ut at vi trenger en tredjepart, vi trenger en leverandør, noen som hjelper oss med det her. Og da kommer altså regelverket for offentlige anskaffelser inn.
Og til sammen så blir det da ganske mye juss. Og det ønsker jeg å dele noen sånne refleksjoner knyttet til, og noen tips, praktiske tips, hvor dere kan finne mer informasjon. Vi har altså en anskaffelsesguide som tar utgangspunkt i at det finnes flere forskjellige måter å gjøre et tjenestekjøp på. Men vi konsentrerer oss om å anbefale den innkjøpsformen som heter tjenestekonsesjon. Og det er det flere grunner til, som jeg skal komme litt inn på. Men i hvert fall i utgangspunktet så er det jo sånn, som jeg har sagt noen ting om, at kommunen har en plikt til å ha tilbud om BPA. Og når en har det, så kan en gjøre noen ulike valg. De aller fleste kommuner i Norge, og de aller fleste BPA-ordninger, er i kommunal regi. Men da enten fordi at det er et politisk valg, eller et valg foretatt på administrativt nivå, så kan en da velge å kjøpe tjenester. Andelslag, som Uloba tidligere var, før samvirkeloven krevde av oss at vi måtte enten bli et samvirkeforetak, som er den nye utgaven av andelslag, eller omorganisere oss til noe annet. Vi var nevnt i det rundskrivet fra 2000. I rundskrivet fra 2000 så var det også nevnt en løsning til. Brukeren selv kan være arbeidsgiver, påta seg arbeidsgiveransvaret. Den siste løsningen var ikke nevnt i rundskrivet den gangen da, fordi verden så litt annerledes ut da i 2000. Det er ikke så lenge siden. Men den gangen da så var det litt lite tenkt på at det 13 år senere kunne ha blitt etablert nærmest et marked med flere forskjellige firmaer. Små og store som driver med litt forskjellige ting, og som på litt ulik måte har funnet ut at vi har lyst til å tilby BPA-tjenester. På 13 år har det skjedd, det ikke lenge altså. Men den gangen da så var det enten egen regi eller andelslag, som i praksis har vært Uloba hele tiden, det har ikke vært noen andre. Eller overlate til brukeren selv. Som en liten kuriositet så kan jeg da nevne at vi tre kundeansvarlige i Uloba, vi representerer tre forskjellige måter å organisere arbeidsgiveransvaret på. Min kollega Stig har BPA i kommunal regi. Jeg selv har overtatt arbeidsgiveransvaret selv og har etablert et enkeltpersonsforetak som da har inngått en kontrakt med kommunen min. Og tredje kundeansvarlig som ikke er her i dag, Åge, han har da BPA-ordningen sin gjennom Uloba. Så vi tre kan altså dele erfaringer rundt de, i alle fall de tre måtene å organisere arbeidsgiveransvaret på. Dersom kommunen altså da ikke vil ha BPA i egen regi, og heller ikke vurdere det som aktuelt å overlate arbeidsgiveransvaret til brukeren selv, så må den i dag i 2013 forholde seg til regelverket for offentlige anskaffelser på en eller annen måte. Og det kan den gjøre på flere måter, og den vi presenterer i materialet dere har fått, det er det vi anser for å være både den enkleste og den beste. Det tjenestekonsesjon er den mest hensiktsmessige måten på, av de ulike anskaffelsesmåtene. Det dreier seg blant annet om at en får muligheten til å realisere såkalt brukervalg. Med en tjenestekonsesjon der en kommune rett og slett lyser ut
en konsesjonsordning der ulike leverandører kan søke om å bli godkjent for å levere sine tjenester i den kommunen. Det muliggjør en brukervalgsordning. Da kan kommunen velge å godkjenne alle som søker, eller så kan den velge en ordning hvor den setter tak at av praktiske årsaker så vil vi ikke forholde oss til mer enn tre ulike firmaer i denne kommunen. Da setter vi tak på tre, og så setter vi opp noen kriterier for hvem som leverer den beste søknaden, så tar vi de tre beste. Da får brukerne tre firmaer å velge mellom. Nøtterøy kommune har valgt en sånn løsning med å inngå rammeavtale med tre ulike leverandører. Til forskjell fra å ha en helt ren tjenestekonsesjonsordning der en godkjenner alle som søker å oppfylle kriteriene som kommunen har satt. Med en ordning der en godkjenner flere leverandører, så får altså brukeren da i neste runde anledning til å velge. Det stimulerer til en konkurranse på kvalitet mellom leverandørene. Da er det den enkelte som med BPA-vedtak i lomma går rundt til firmaene og spør hva kan dere tilby meg? Og hvorfor skal jeg velge dere? Da får en oppmerksomheten på kvaliteten på leveransen til den som faktisk har behovet i stedet for på pris. Og nettopp det brukervalgsaspektet er vel hovedårsaken til at både RO har anbefalt den måten å organisere tjenesteskjøp på. Møyfrid nikker, så det stemmer. Og KS har fått advokatfirma Kluge til å utarbeide en rapport om dette temaet, og de går også for at de framhever tjenestekonsesjonsordninger av flere forskjellige årsaker. Jeg ønsker å trekke fram et aspekt her som er en fordel for kommunen, og det er at med en tjenestekonsesjonsordning så har den bare godkjent leverandører. Den har ikke forpliktet seg til å kjøpe, så det er ingen risiko for kommunen. Det er ikke sånn at kommunen da må kjøpe for en viss sum, for eksempel et visst antall timer, eller det er ingen kjøpsforpliktelse med en konsesjonsordning. Det eneste kommunen forplikter seg til er å ikke sende noen leveranser eller bestillinger i retning av andre firma enn dem som har søkt og fått konsesjon. Enda en fordel er at tjenestekonsesjoner ikke nærmere lovregulert, og anskaffelsesforskriften kommer ikke til anvendelse. Det vil si at det blir litt enklere prosess å gå gjennom når en skal forberede og gjennomføre en konsesjonsutlysning, ta imot søknader, godkjenne leverandører og inngå kontrakt. Hele den prosessen er litt enklere. Det er fortsatt sånn at det er noen generelle krav til hvordan prosessen skal foregå, om at den skal gjøres kjent for alle aktuelle til å søke, at det skal være likebehandling og forutsigbarhet og åpenhet i prosessen, sånn at leverandører som søker kan føle seg rimelig trygg på å bli behandlet rettferdig og likt. Men det er altså en litt enklere prosess. Og det kan da kommunen gjøre gjennom å lage et sånt konsesjonsgrunnlag der en spesifiserer hvilke krav en ønsker å stille til firma som skal få konsesjon. En må da beskrive litt innholdet i de tjenestene en ønsker å kjøpe. Redegjøre for et eventuelt tak på leverandører og hvilke generelle betingelser en har. Det vil si at kommunen bør jo da ha gjort et forarbeid med å kunne beskrive hva en vil kjøpe. Og her er det at det første sånt erfaringsinnspill fra oss kommer. Nå har vi vært i denne nye verden i noen ganske få år. Det har dukket opp mange forskjellige firmaer, og kommunene har prøvd å forholde seg til anskaffelsesregelverket og gjøre så godt de kan.
Og noen ganger har det gått veldig bra, og andre ganger har det ikke gått fullt så greit. Og det vi har sett, det er... Her kommer oppfordringen. Dere som er saksbehandlere eller fagsjef og med ansvar for BPA, dere må være med og beskrive hva er det kommunen skal kjøpe. Og dere som kan innkjøp, må hjelpe saksbehandlere på helse- og omsorgstjenester som ikke kan noen ting om anskaffelsesregelverk til å få til en ryddig anskaffelsesprosess. Det er altså to fagmiljøer i kommunen som må sette seg sammen, snakke sammen, samarbeide og finne ut av det her. Vi har sett eksempler på det er den ene varianten der kommunen har satt en innkjøper på å si det her må du fikse for oss, helse- og omsorgstjenesten kan ikke det her. Og innkjøperen kan innkjøpe og har en veldig sånn lekker, elegant, smidig kjøpsprosess. Men spesifikasjonen av hva som skal kjøpes, den hang ikke på grep. Fordi at der hadde ikke vært noen å beskreve hva er det egentlig vi ønsker å kjøpe. Bare for å ta et litt sært eksempel. Jeg bor i Time kommune. Time kommune Begjæren er en landbrukskommune. Jeg er, som dere hører, ikke i Gjærbu. Og jeg har ikke noe landbruksbakgrunn. Jeg kan en del om anskaffelsesregelverket, men jeg kan overhodet ikke hjelpe kommunen min med å kjøpe landbruksmaskiner. Så jeg vil sterkt fraråde kommunen min å bruke meg til det. Selv om jeg kunne ha gitt en del veiledning på selve anskaffelsesprosessen, så kan jeg ikke beskrive produktet. Og her er det at dere, at de to fagmiljøene i kommunen må samarbeide godt. Det må oppstilles noen krav til leverandørene, det må sies noen ting om hvilke krav man skal stille til erfaring, kompetanse, gjennomføringsevne, kapasitet og så videre. Og selvfølgelig da henvise til relevant lovverk. Og beskrive ting som er viktig i en BPA-ordning, det her med opplæring for eksempel. Nå skal jeg til sist i det her innlegget skal si litt om denne standardkontrakten som dere vel også har fått i mappa deres. Den har mange gode ting. Den beskriver det meste av det som trengs i en BPA-ordning med de ulike rollene, ansvarsfordelinger og så videre. Den beskriver veldig mye, men det mangler én ting. Og det er det som er liksom gjennomgangstema i dag. Opplæring. Den sier at leverandøren skal ha tilbud om opplæring, men den stiller ikke krav om obligatorisk opplæring. Og det dreier seg om den parten som er i en BPA-ordning og i denne kontrakten, så er det jo tre parter. Det er kommunen som er oppdragsgiver, og så er det leverandøren som er et eksternt firma. Men så finnes det en part til, og det er arbeidslederen. Arbeidslederen har både noen rettigheter og noen forpliktelser i henhold til denne kontrakten. Det kan lønne seg å stille et eksplisitt ekstra krav til obligatorisk opplæring. Hvis en person som sier at den ønsker å ha tjenestene sine organisert som BPA, ikke ønsker å ta imot opplæring, så får egentlig alle involverte parter et problem som er mulig å unngå med å ha stilt kravene. Bare et sånt tips. Anskaffelsesregelverket, nærmere bestemt forskrift om offentlige anskaffelser, paragraf 3-11, sier det at på tjenestekjøp der det finnes framforhandlet balanserte kontraktstandarder, så skal de som hovedregel brukes. Og på BPA så er vi altså så heldige, det er den første tjenesten innenfor helse- og omsorgsfeltet
som har fått sin egen standardkontrakt av den typen. En balansert kontrakt som er framforhandlet mellom alle involverte interesseparter i en BPA-ordning. Standard Norge tok initiativ til det, og satte sammen en komité som jobbet sammen cirka et års tid. I 2011 i august så ble den her standardkontrakten lagt ut for salg hos Standard Norge, standard.no. Der kan du kjøpe både hele kontrakten og tilbehøret, som da er blanketter som gjør at den kan fylle ut med de konkrete data som gjelder den enkelte kommune, den enkelte leverandør og den enkelte BPA-ordning. Årsaken til at BPA var først ute, det var for det første så var det sånn at Standard Norge, de driver med det her. De har veldig mange sånne her standardkontrakter på forskjellige områder, veldig mye på teknisk sektor. Men de mottok en del henvendelser fra folk som var litt frustrert over at det var så vanskelig å få til gode kontrakter. Det gikk seg litt vill i hva er det viktig å få med i kontrakten, og hvordan skal vi være sikre på at alle sammen forstår det samme, og at vi tar nok hensyn til alle parter, og så videre. Så da tok Standard Norge det initiativet at de inviterte oppdragsgiversiden, det var det bare Oslo kommune som sa ja. KS fikk forespørselen og skjønte vel ikke helt hva de ble spurt om, så de gikk glipp av sjansen. Og klarte ikke å stille med noen kommuner, det var kun Oslo kommune som stilte. Leverandørsiden, der var flere firma inne, Uloba, JAG, Assistanse, CityMade og flere andre. Så hadde vi RO som var med, en veldig viktig part ettersom RO har vært med i utviklingen av BPA og har møtt stort sett alle de fleste arbeidsledere, helt ifra den spede begynnelse, så har RO veldig mye kompetanse og var veldig viktig å ha med i den prosessen. Så hadde vi med Fagforbundet som representant for arbeidstakersiden. De hadde observatørstatus. Og så var det med forbrukerombud og flere andre. Resultatet finnes altså å kjøpe hos Standard Norge, og er nå i bruk i stadig flere kommuner, og her sitter også noen, vet jeg, som har den her i bruk, kommer fra kommuner hvor standardkontrakten er i bruk. Den er da laget på den forutsetning at den er beregnet på bruk der hvor kommunen velger å bruke en ekstern leverandør og har hatt en anskaffelsesprosess i forkant. Så bruker den her som selve kontrakten som den inngår. Med sånne her signeringsblanketter, hvor det er en blankett A, der utfyller den data om den aktuelle oppdragsgiveren, altså kommunen og den enkelte leverandøren. Det vil si at det er en blankett A, per kommune og per leverandør. Og så har vi den individuelle kontrakten, signeringsblanketten, der arbeidslederen kommer inn. Det skal være en blankett B per BPA-ordning. Så hvis en kommune har for eksempel tre godkjente leverandører, det skal være tre stykk blankett A, og det skal være like mange blankett B som det er BPA-ordninger. Enten det er tre eller 30. Og en av fordelene da, med denne standardkontrakten, det nevnte jeg for Per Arne her tidligere, det er at her skal det angis kontaktperson med kontaktinformasjon. Både oppdragsgiver og leverandør forplikter seg på å hele tiden ha en person som er den ansvarlige, sånn at den får en god og smidig kontakt
kan ha et samarbeid gjennom året og årene som kontrakten gjelder, og vite hvem som til enhver tid er ansvarlig. Og i kontrakten så sies det også en del om det her med å forplikte seg til et godt samarbeid, en god dialog og god kommunikasjon. Hovedløsningen er tilpasset anskaffelsesregelverket, det vil si at det står at hvis dersom ikke annet er avtalt, står det, så gjelder kontrakten i 4 år. Det er liksom type løsninger på rammeavtaler. Det er ingenting i veien for at kommunen kan fastsette annen varighet og velge å ha en løpende konsesjonsordning, for eksempel. Da sparer den seg mye arbeid, da kan den ha gjør den store jobben en gang, og så kan den ha en løpende ordning og ta imot nye søknader underveis, for eksempel en gang per år, men den slipper å avvikle en kontrakt for å så lyse ut på nytt. Så det å ha en løpende konsesjonsordning er en mulighet som flere kommuner har tatt i bruk. Ja. Jeg kan nevne noen eksempler. Nå sitter en fra Randaberg kommune. Randaberg, Sola og Sandnes gikk sammen om å lyse ut en felles konsesjonsordning. Det er jo mange kommuner inngår i et eller annet innkjøpssamarbeid med en eller flere andre kommuner. Da sparer en seg jo litt arbeid med å la én innkjøper eller en innkjøpsavdeling i én kommune kjøre prosessen for flere. I stedet for at hver kommune skal sitte hver for seg og gjøre denne jobben, da får en like kontraktsvilkår. Men det er fortsatt sånn at en må ha én kontrakt per kommune. Askøy har vi representert her med BPA-konsulenten fra Globa. Ja. Og her i den nærheten så har vi Bømlo kommune. De har valgt en litt annen løsning. De valgte å benytte regelverket for ideelle aktører. Det er en litt forenklet anskaffelsesprosess. Det er litt enklere dokumentasjonskrav og prosesskrav hvis en velger å avgrense en konkurranse til såkalt ideelle aktører. De har valgt en litt annen løsning. Da. Stig, kommer du på noen flere? Bergen, Askøy. Så, nei, jeg ja. Avslørte jo min kunnskap. Ja, det var det. Jeg kan nevne litt romse. Ja, rundt omkring i landet så er det eksempler på både store og små kommuner som har gjennomført en helt grei og ryddig anskaffelsesprosess og fått det her det. Og det er jo blant annet fordi det hadde blitt mye enklere når en har en standardkontrakt, en slipp å tenke på, passe på, huske på alt som bør stå i en avtale. Det finnes ferdig. Så det er liksom alt det rundt, altså selve innkjøpsprosessen, den man passer på selv, men den trenger da ikke å passe på så mye på innholdet i kontrakten. Bitte lille Åfjord kommune i Trøndelag har jo nylig gjennomført en sånn prosess med en tjenestekonsesjon, og de skulle bare kjøpe til én BPA-ordning. Det går an å bruke samme prosessen selv, men bare har én BPA-ordning. Og det, når jeg trekker fram dem, så er det med én bestemt grunn. Og det er det at jeg håper at vi nå får så mindre av det som vi så en del av for noen år tilbake. Og det var at kommunene trengte å kjøpe tjenester til én person. Og da gikk de i den felle at de begynte å beskrive behovet til person, og ikke det de egentlig skulle kjøpe. Altså da får en det her fenomenet med å liksom legge enkeltpersoner ut på anbud. De begynner å beskrive alder og funksjonsnivå. Gjøre mål i hverdagen på den ene personen, i stedet for å beskrive hva slags kvaliteter, funksjoner og spesifikasjoner på tjenesten er det vi ønsker. Der er også den standardkontrakten et veldig godt redskap, for den
forebygge at den går i den fella. En trenger ikke å beskrive behovet til den enkelte personen. For det er opplysninger som kommer i etterkant når du skal inngå den konkrete kontrakten. BPA-tjenester er BPA-tjenester, uavhengig om en kjøper til 1 eller om en kjøper til 100. Det kan være at i enkelte tilfeller finnes et ønske om et behov for å melde fram akkurat denne ordningen, så er det litt ekstra behov. Benytte anledningen til å si fram det, men det kan en gjøre innenfor rammene av den allerede inngåtte kontrakten. For eksempel å si fra om at en person har behov for assistenter som behersker tegnspråk. For eksempel si fra om at i denne ordningen vil følge med et vedtak om bruk av tvang og makt som må iverksettes på en eller annen måte, og det har vi tenkt å løse sånn. Altså at man peker på hvem skal være faglig ansvarlig og så videre. Det finnes mulighet for å gi de beskjedene innenfor rammene av kontrakten, så det er ikke nødvendig å begi seg ut på å legge ut beskrivelser av enkeltpersoner sin behov og dagligliv ut på anskaffelsesportalene, Doffin og Mercell og så videre. Det trengs ikke. Derimot så vil jeg nå til slutt bare anbefale alle som befinner seg i den situasjonen at det er aktuelt å vurdere tjenestekjøp. Registrer dere på anskaffelsesportalene. Det er gratis. Da kan dere hente inspirasjon og gode tips på hvordan andre kommuner har løst det her. Doffin, Mercell, Oslo kommune har sin egen anskaffelsesportal på oslo.no. Det var fint å registrere seg, bare fråtse i hvilke prosesser andre kommuner har gjennomført, hvilke kontraktsvilkår de har utlyst, hvordan prosessene har gått med spørsmål og svar og konferanser og så videre.